God kveld. Så hyggelig å se så mange fine mennesker på litteraturhuset. En litt hustrig onsdagskveld. Jeg heter Hege Njus, jeg generalsekretær i Norsk Penn. Og jeg har gleden av å ønske dere alle sammen velkommen til denne festaften med et tungt snev av alvor. Kjære prisvinner, kjære Afshin, kjære Afshins kone, jeg husker ikke hva det heter. Beklager. Kjære ærede gjester, velkommen. Denne dagen er den viktigste dagen i året i Norsk Penns årsjul. Vi deler ut Ossietzky-prisen, og vi markerer fengslede forfatteres dag. Begge aktiviteter symboliserer Penns kjernevirksomhet, å beskytte og kjempe for ytringsfriheten, og fengslede og truede forfattere, journalister, skribenter, forleggere, kunstnere og frie ytrere over hele verden. Og jeg har gleden av å gi ordet til lederen av vår hardtarbeidende og slagkraftige komité for fengslede forfattere, Øyvind Hånes, som skal presentere årets fokussaker. Vær så god, Øyvind. Hjertelig takk skal du ha, Hege. Ja, det er en stor kveld, for det er viktige ting som skal snakkes om og presenteres og løftes. Og jeg har min jobb er å sette fokus på de, altså Penn velger hvert år 5 fanger av ulike grunner. Det kan være altså, at de har blitt utsatt for spesielt voldsom og altså grov trakassering, og det kan hende at de kommer fra områder hvor det kanskje ikke har vært så mye fokus på de siste årene. Så det er en måte på liksom å distribuere oppmerksomhet over hele klodens situasjon for ytringsfrihetskjempere. Det er veldig mye, veldig mye deprimerende øyeblikk i en sånn jobb som det vi har. Det er en katalog av lidelse og grusomheter, men det er også lyspunkter. Og i forrige uke så fikk vi faktisk inn et sånt, og det var dette. Da løp bildene av Ahmet Altan, den tyrkiske forfatteren, utgitt flere bøker på norsk, fabelaktig forfatter, over hele verden. Og i et sånt nettverk som Penn så sprer nyheter seg veldig fort, så det var veldig mye jubel den kvelden. Den gleden varte dessverre ikke lenge, fordi i går kveld så ble Ahmet Altan satt inn på nytt i fengsel etter løslatelsen ble anket av statsadvokaten i Istanbul, og han er tilbake i fengsel. Dette er en veldig trist sak, som altså han er her nå fordi han var en av fjorårets 5 fokussanger. Og det er en sak som altså, hvor altså, aktoratets argumenter for å se, som de bruker, de er en annen verden. Blant annet så ble han tiltalt for å i et direkte sendt TV-program like før kuppforsøket for 3 år siden, for å ha sendt underbevisste destruktive signaler ut til det tyrkiske folk på direkte fjernsyn. Ikke fordi han sa, men fordi han har subliminale evner. Og når aktoratet gir deg livstidsdom for noe sånt, da er vi over i sjamanenes verden. Og da er det ikke så lett å komme opp med rasjonelle argumenter for en stakkars forsvarer. Ikke at det hjelper så veldig mye, fordi at det tyrkiske rettsvesenet er et sammensurium, et pandemonium av vilkårlighet, som vi knapt har sett maken til, i hvert fall i denne delen av verden. Jeg skal gå videre. Neste er for det første David Isak fra Eritrea, en veldig trist skjebne. Man vet vel egentlig ikke om han er i livet, men man håper jo. I hvert fall var han en av fjorårets fokusfanger. Hvis han lever, så har han sittet i fullstendig isolat i 18 år. Det gjør noe med et menneske. Neste er Miroslava. Jeg kan ikke uttale det, men om det er Breach eller Break, Veldosa. I hvert fall. Hun er fra Meksiko, og status der er at hun ble drept i 2017.
Hvor er det? Slår jeg det av nå? Nei, der kommer den. Sånn. Neste er, jeg må nødt til å lese sånn, for at det er så mye vanskelig navn at det er umulig å lære utenatt. Neste er Shahidul Alam fra Bangladesh. God nyhet, løslat. Oleg Sentsov fra Russland. Stor oppmerksomhet rundt om, her i Norge, blant annet. Løslat. Wael Abbas fra Egypt, løslat. Så der har vi tre gode nyheter som vi fikk servert, har fått servert i den siste 12-månedens perioden. Sånt varmer, sånt gleder. For det er ikke så mange andre ting som på en måte løfter et hjerte hvis man jobber med de tingene her, enn at man faktisk skårer et mål av og til. Så til årets forfatter, og det er den første er Stella Nyanzi fra Uganda. Hun er akademiker, skribent og aktivist, er dømt for internettrakassering og støtende kommunikasjon etter et dikt på Facebook der hun kritiserte landets president Yoweri Museveni. Status i fengsel. Nedim Turfent, Tyrkia. Journalist og poet, dømt for terrorisme etter å ha dekket en tyrkisk militæroperasjon i kurdisk dominerte områder. Plassert i isolasjon i 2 år etter en rettssak der 19 av 20 vitner sier de ble torturert til å vitne mot ham. I fengsel. Galal el-Behairi fra Egypt. Poet, lyriker og aktivist. Dømt for å ha fornærmet militære og spre falske nyheter etter at regimekritiske tekster ble brukt i en låt som gikk viralt. I fengsel. Shaktika Satkumara fra Sri Lanka. Forfatter og poet. Arrestert i april, siktet for blasfemi på grunn av novellen Arda, som betyr halv. Varetektsfengslet i 4 måneder. Status, løslatt mot kausjon, venter på ny rettslig høring i desember. Siste er Lydia Cacho fra Mexico. Journalist, skribent og aktivist. Hun har mottatt flere drapstrusler, blitt angrepet og arrestert uten lovlig grunn. Da hjemmet hennes ble ranet for kildemateriell og hundene drept tidligere i år, flykta hun ut av Mexico. Status i eksil. Øyvind sa at det er ofte nedslående nyheter for oss i PEN, og hadde det ikke vært for at vi er litt rart skrudd sammen, så hadde vi sikkert vært veldig deprimerte om, men det gir oss jo en veldig kampvilje. Dette og Tyrkia er jo et bakteppe for denne kvelden, og jeg tenker også at blant disse nedslående nyhetene så er det ofte en underlig ironi i mange av disse sakene, og jeg tenkte jeg bare skulle minne om, siden det akkurat har vært bokmessen i Frankfurt, og flere av oss har vært der, at den tyrkiske staten da valgte slagordet «The world is reading Turkish literature» på sin stand. Det synes jeg var ganske festlig, egentlig. Jeg heter Kjersti Løken Stavrum, jeg er leder av Norsk Penn, og det er jeg som skal få lov til å holde en tale for Afshin Ismaili, fordi det er din kveld i dag. Ja, og det er altså fordi du skal få vår Ossietzky prisen for 2019. I etterkant, etter at han hadde vært fengslet i Tyrkia i 6 dager, slått til han besvimte og blitt truet på livet, da sa Afshin Ismaili til avisen at han likevel så det som sin rolle og sitt ansvar å fortelle om det som skjedde. Han hadde villet gå til krigens kjerne og derfor reist inn i Sør-Tyrkia. Der, i borgerkrigens arnested, ble han selv pågrepet, mistenkt for terrortilknytning. Da hadde han i lengre tid reist mellom Nord-Syria og Nord-Irak. Dette var snart 4 år siden. Siden den gang har Afshin Ismaili fortsatt å fortelle om det som skjer. I år fant han 5 foreldreløse barn i Al-Hol-leiren i Syria. Barn som ingen kjente til før Ismaili fant dem. De er nå hjemme i Norge hos besteforeldrene sine. Det var Ismaili som fant de 2 søstrene som tusenvis av nordmenn har lest om i Åsne Seierstads bok «To søstre». Det er Ismailis journalistikk som har bidratt til en viktig debatt om hvilket ansvar Norge har for barn av norske IS-tilknyttede foreldre.
Dette en slik debatt som ikke blir mindre jo lenger tid det går før den blir avklart. Den vil tvertimot bli større og vanskeligere for hver dag som går. Debatten sier mye om Norge nå, og den vil fortelle mye om Norge i ettertid. For Ismaili personlig var det viktigst å hente de fem barna hjem fordi de var radikalisert. Av hensyn til norsk offentlighet var det viktig for ham å finne de to søstrene. Ossietzky-prisen hedrer fremragende arbeid for ytringsfriheten. Den har fått navn etter Carl von Ossietzky, fordi Ossietzky brakte fram informasjon verden da ikke kjente til, nemlig at Tyskland den gang, i hemmelighet, bygget opp sitt luftforsvar. For denne publiseringen ble Ossietzky dømt for spionasje og landssvik i 1931. Afshin Ismaili har fått fast jobb som journalist i Aftenpostens utenriksredaksjon i år, etter å ha frilanset i Midtøsten siden 2017. Men han har også etterlyst i tre land, i Tyrkia, i Syria og dessuten i Iran. Ismaili har noen klare fortrinn foran andre journalister. Han kjenner kulturen og han kan språk. Han snakker arabisk, persisk og kurdisk. Fortrinn som også skaper problemer som andre journalister ikke har. For Afshin flyktet fra Iran som barn, og han kurder. Og i det kompliserte Midtøsten så diskrimineres han selv av kurdere. Og så det slik, som John Donne skrev, at intet menneske en øy, og ingen journalist, ei heller Ismaili, fungerer uten samarbeid med andre. Og en av dem som har levert viktig journalistikk sammen med dagens prisvinner kollega Tor Arne Andreassen. Aftenpostens Midtøstens korrespondent sender en hilsen fra Istanbul og sier at «Jeg vil takke Afshin for foreløpig tre år med et meget godt og fruktbart samarbeid. Afshin har kunnskapene, ideene, kontaktene, innsatsviljen, motet og konkurranseinstinktet. Legger man til at han også kan språket og tar fantastiske bilder, så har man den perfekte partner». Afshin har en mastergrad i journalistikk fra Universitetet i Oslo og en bachelorgrad i engelsk språk og litteratur fra Saladin Universitetet i Erbil. Vi i Norsk Penn gratulerer deg så mye med årets Ossietzky-pris, og så vil vi benytte anledningen selvfølgelig til en formaning. Fortsett å fortelle oss det vi ikke vet. Da du velkommen opp på scenen, og jeg synes vi kan klappe ordentlig for det. Og du får bildet vår, som Nico Widerberg har laget. Og det har vi plassen på, for vi tenkte at du skal frakte det helt hjem til Jessheim. Og så prisen i tillegg på 10 000 kroner. Vær så god, og benytt hederen godt. Tusen, tusen takk. Skal jeg komme? Vil du si noe, eller vil du vente? Så kan du ta det sammen med... Jeg kan ta det etterpå. Hvis det greit? Det greit. Ja, ja. Jeg kan avsløre litt av agendaen at Afshin skal i samtale med Kai Sibbern etterpå. Så da får han sagt alt han trenger. Så han kommer til ordet. Klart han gjør. Men nå har jeg gleden og æren av å ønske Tone Tveøstrøm Gunnarsen, Afshins sjef, nyhetsredaktør i Aftenposten. Velkommen til scenen. Sånn. Kjære Afshin. En uredd skribent, engasjert i det vi i dag vil ha kalt undersøkende journalistikk, en våken samvittighet, opptatt av det vi i dag vil ha kalt organisert fredsarbeid. Det høres ut som en beskrivelse av deg, men det faktisk en beskrivelse av Carl von Ossietzky selv, publisert i det som nå din avis i 1989. Jeg vektlegger at det nå din avis, Afshin, fordi at du har 160 redaksjonelle medarbeidere og 250 000 abonnenter i ryggen når du reiser ut nå.
i tillegg til et ufattelig høyt antall følgere i sosiale medier. Slik har det ikke alltid vært. Det begynte da du skrev en kronikk hos oss om forholdene i Mosul da IS var på fremmarsj. Du ba debattredaktøren vår om flere kontaktpersoner i redaksjonen, og du sendte oss flere bilder, som alltid er av høy kvalitet. Talentene dine er mange, og de er udiskutable. Du kan mange språk. Du har et unikt kildenettverk i hele Midtøsten og kontaktnett. Og du har en journalistisk teft, den X-faktoren, som alle redaktører drømmer om. Og i denne mengden av gode egenskaper, så må jeg si personlig at det likevel er en ting som imponerer meg, og som har imponert meg aller mest, og det er viljen din. For Afshin, du vil fortelle historien om jesidiene. Du vil finne barna ingen andre finner, og klarte å finne i Al-Hol-leiren. Takket være deg og Tor Arne ble du, som Kjersti nevnte, de fem foreldreløse barna hentet ut av Syria og brakt hjem til Norge til besteforeldrene sine. De hadde egentlig ingen annen stemme enn deres. Du ville finne Åsne Seierstads to søstre i Al-Hol-leiren. De har aldri fortalt sin egen historie. Du har selv beskrevet for oss hvordan du gikk rundt i leiren, i Al-Hol-leiren, og ropte «Er du norsk? Er du norsk? Er du norsk?» Helt til noen svarte «Ja, jeg er norsk». Og det var søstrene. Og du fikk dem til å fortelle. Og du vil formidle bilder av krigens ofre i Syria, som er et av de vi ser her. Du ville inn i retten for å beskrive rettssakene mot IS-enkene. Jeg tror du og Tor Arne sto på gata ute i 3 dager for å argumentere med vaktene, for å få lov å komme inn, helt til dere kom inn. Du ga deg ikke. Og på et tidspunkt så tror jeg også du bare bestemte deg. Du ville ha fast jobb i Aftenposten. Og da fikk jeg også kjenne på intensiteten din, og hva som bor i deg, av overtalelsesevner. Og heldigvis for det, Afshin, at du er så intens. For det er den viljen til å dokumentere, rapportere, formidle, snakke med mennesker, lytte, gi stemme til dem som ikke har det, som gjør at journalistikken din ikke ligner noen andres fra Midtøsten. Det vil si, den er jo egentlig ikke bare din. Helt fra du begynte å jobbe for oss, har journalistikken din blitt til i et veldig tett og godt samarbeid og team sammen med Tor Arne, som Kjersti nevnte. Du snakker ofte og mye om hvor viktig Tor Arne er for deg, og jeg vet at det er gjensidig. For ingen får til god journalistikk alene, men dere to får til utrolig mye god journalistikk sammen. All journalistikk som er verdt noe dreier seg om ytringsfrihet, og det er den journalistikken du driver med. I likhet med Osietzky har du tatt det frie ord i bruk mot alle former for maktovergrep. Afshin, vi er utrolig stolte av deg. Alle kollegaene dine som er her i dag er utrolig stolte av deg. Alle medarbeidere i Aftenposten og alle abonnentene til Aftenposten. Gratulerer med prisen. Ja, jeg kjente spesielt som abonnent av Aftenposten at jeg er også veldig, veldig stolt av deg. Men mest av alt så er jeg stolt av deg på vegne av Norsk Penn. Nå skal jeg introdusere en som har vært aktiv og jobbet for Norsk Penn i en årrekke. Hun er også professor ved OsloMet i journalistikk, og hun har kjent deg i veldig mange år, vet jeg. Så jeg har gleden av å introdusere og ønske velkommen Elisabeth Eide til scenen. Tusen takk for det. Det er en stor glede for meg å, etter å ha kjent prisvinneren i, jeg tror ikke det er mer enn 6-7 år, men det kan jo fort karakterisere som veldig mange, som veileder, som lærer, som antologiredaktør, som medforfatter, som venn av deg og Hrå, der kom navnet på kona, og ikke minst også som abonnent på Aftenposten. Det er på ingen måte enkelt å komme utenfra såkalt og kjempe seg inn i norsk offentlighet som journalist og skribent. Det krever stort mot, det krever mye talent,
og det krever betydelig stahet, som flere allerede har bemerket. Frilansere tar ofte risker som fast ansatte ikke får lov til å ta. Det holdt på å gå galt en gang tidlig i 2016, da prisvinneren ble arrestert i Diyarbakir i Tyrkia, nær grensen til Syria. Tyrkiske militære slo han så kraftig at hodesmertene varte i måneder og år etterpå. Han ble truet på livet med hodet tvunget ned i en toalettskål og et skytevåpen rettet mot tinningen. Lett er det ikke da å komme tilbake til Norge igjen og oppleve og bli mistrodd av enkelte medier. Det er fristende dessverre å tenke seg at den såkalte utenlandske opprinnelsen hadde sitt å si for at erfaringene ikke ble vektlagt på samme vis som de antagelig ville blitt hvis det hadde vært en såkalt etnisk norsk journalist som hadde opplevd det samme. Uansett, Afshin tok ikke skrekken av disse opplevelsene, for det var journalist han ville være, uansett. Og helst så mye som mulig i en region han kjenner godt, der han behersker flere språk, og der han kan kodene bedre enn de aller fleste. Nå følger en liten kort beretning om sider vi har skinnere kanskje ikke kjenner så godt. Nemlig for eksempel Afshin-studenten. Afshin og jeg møttes via masterstudiet i journalistikk, som Institutt for journalistikk og medier på Oslo MET, som vi nå heter, hadde sammen med Universitetet i Oslo på den tiden hvor han begynte. Masteroppgaven hans handlet om medier i den kurdiske delen av Irak, om journalistisk uavhengighet og konsekvenser for demokratiet i regionen. Jeg hadde besøkt regionen selv ved to anledninger og fikk absolutt en dypere innsikt gjennom denne veiledningen. På samme tid så var en kollega og jeg i full gang med å redigere en antologi om medier, journalistikk og kjønn. Afshin valgte masterkurset vårt som eneste mann, så vidt jeg husker, og ble godvenner med alle damene der, samt bidro sterkt til en antologi og med kapitlet da om Islamnett, som har en ganske spesiell kjønnsprofil, kan vi vel si, med en understatement. I kapitlet så satte Afshin Islamnett inn i den patriarkalske og salafistiske tradisjonen der de selv har plassert seg ettertrykkelig og til de grader hører hjemme. Fra masteren vandret Afshin videre inn i journalistikken til høyrisikoområder. Denne vandringen kommer helt sikkert mer fram i samtalen med Kai Sibben, men det ble også tid til litt journalistikk på hjemmebane. Vi var tre som samarbeidet om bokprosjektet med mobiltelefon på flukt, støttet av Fritt Ord. Den tredje var Amin Senatorzad av afghansk opprinnelse. Dette synes jeg var utrolig lærerikt for meg. Kanskje også for dere. I prosjektet intervjuet vi nyankomne flyktninger om den uunnværlige følgesvennen de fleste som krysser grenser har med seg nå til dags. Et drivanker til den verden de forlater. En navigator til den verden de håper på å slå røtter i. Afshins innsats i prosjektet var enkelt sagt uvurderlig. Ikke bare kunne han bidra med innsikter basert på egne erfaringer med flukt, men også via intervjuer med menneskesmuglere, både høyt oppe og lengre nede i en særegen hierarkisk struktur. Her hjemme på asylmottakene var han en ledende kraft i arbeidet gjennom sin måte å bryte is på, ved å få folk til å åpne seg på farsi, på kurdisk, på arabisk. Og han viste seg som en gedigen multitasker ved å intervjue, tolke og fotografere omtrent på samme tid. Og tolke foregår, som mange av dere sikkert vet, på flere nivåer. Du tolker språk, du er lingvist, men du tolker også situasjoner og menneskelige uttrykk. Dette kan Afshin mye om. Og denne kunnskapen bidro til at 18 nyankomne flyktninger fra Syria, Irak, Kurdistan og Afghanistan fikk stemmer. De fikk et publikum. Ytringsfrihet handler jo nemlig også om det. Et samfunn har godt av at mange stemmer taler. Som den norske regissøren Marit Moum Aune en gang sa det så godt. Men Afshin er jo ikke bare et journalistisk talent. Han har betydelig forskerpotensial. Det har vi på Oslo MET sett ved flere anledninger. Ikke minst kommer potensialet godt til uttrykk i den ferske antologien Transnational Othering Global Diversity, som jeg har vært en av redaktørene av. Der bidrar han nemlig med et kapittel om hvordan Daesh, eller den såkalte islamske staten, rekrutterer via sosiale medier på en svært profesjonell, skremmende profesjonell måte. Han dokumenterer fra deres indre mediesirkler alt fra annonser om 12-årige jomfruer til salgs,
til militærpropaganda og lokkende turismebilder fra velmaktsdagene til IS, der de kunne skryte av flotte hus og butikker med vestlige varer, inkludert Nutella, more seg med videospill og skryte av sine bragder. Alt dette vevd sammen med en imponerende litteraturliste. For tiden ser det ut til at IS ligger med delvis brukket rygg, men vi gjør klokt i å være forberedt på at de kan komme tilbake, slik vi allerede dessverre ser tegn til i Øst-Afghanistan. Salafismen i sin ekstreme form har støttespillere og rekrutteringspotensial. Og selv om noen av disse ekstremistene nå utnytter ytringsfriheten for alt den måtte være verdt, så er det overhovedet ingen grunn til å tro at de vil unne andre denne retten. Det dokumenterer Afshin også. Skal vi se, klikker jeg feil vei? Eller, å nei, trykket på feil knapp. Der har vi det. Skal vi se, det var denne først, ja. Der. Ja, nei, nå klikker det for meg her. Ok, vi skal hit igjen. Ja, for hva er det som fester seg sterkest hos mange som føler at de kjenner noen mye, andre litt mindre, til årets prisvinner? Hvordan formidle menneskelige uttrykksformer ordløst i situasjoner der språket ble vanskelig, der det ble klumper i halsen som ikke finner veien ut? For mange så er det bildene. Ikke minst dokumentasjon av overgrep mot jesidiene, overgrep av en umenneskelig størrelsesorden, der nærbilder av de overlevende kan gi en følelse av identifikasjon, av å møte mennesker som angår oss, eller i alle fall burde angå oss. Den franske filosofen Emmanuel Levinas skriver at når du møter den andre ansikt til ansikt, når du ser den andres blikk, så oppstår det hos deg et ansvarsforhold for denne andre. Det er de færreste forunt å møte slike ansikter i verdens barskeste konfliktområder. Men gjennom fotojournalistikken kan vi i alle fall få et hint av hva Levinas sine ord betyr. En følelse av ansvar for noe som er større enn oss selv og vår privilegierte nasjon. Glimt av overlevelse, av motstandskraft hos minoriteter som jesidiene, som kurderne, i dagens Tyrkia, Syria og Irak. Det er en slags mening i at disse blikkene skal følge oss. Å sørge for det er også en viktig del av journalistene sin jobb. Tusen takk for et vitalt samarbeid, Afshin. Jeg vet at du drømmer om å dra til Afghanistan, og at du har spurt om når jeg skal ta deg med dit. Og så har jeg tenkt som så, scenario skrekk. Afshin, som da kan mye bedre Dari enn jeg noen gang kommer til å kunne, han konspirerer med sjåføren, og så drar de på en tur som jeg aldri ville sagt ja til. Og så sitter jeg på gjestehuset og tvinner tomler. Men hvis vi kan komme til en eller annen form for enighet, både med deg om at det ikke skjer, og med Aftenpostens utenriksredaktør om at det kan skje, så kanskje det blir en mulighet. Gratulerer igjen, og lykke til videre. Takk. Nå skal dere få høre prisvinneren, Afshin Ismaili, i samtale med Kai Sibbern. Kai Sibbern er styremedlem i Norsk Penn, han er leder av vårt varslerutvalg, og han har vært 40 år i NRK som journalist, så dette er en skikkelig god på. Vær så god, Afshin og Kai. Du får ta oss noe å drikke først, tror jeg. Oi, takk. Skal du ikke det? Oi, alt. Det kom noen glas også. Ja, vi er ikke kommet hit bare for å drikke vann. Da Afshin og jeg hadde en liten prat på forhånd, så antydet jeg at vi får vel vise noen av bildene dine også. Og da ble Afshin vanvittig begeistret og syntes det var kjempefint at nå kunne snurre og gå 50-60 av hans verste bilder. De kunne tralle og gå her oppe, og så slapp noen å høre hva han og jeg hadde å si, og han slapp å fortelle noe særlig om seg selv og sine bragder. Da var du fornøyd en liten stund, men den gang er Afshin, jeg tror jeg har sett meg nærmere. Det er ikke slik i dag, for at nå skal du ikke bare by på bildene dine, men på deg selv litt.
Men det kunne ha vært bare bilder. Ja, da begynner det ikke med en gang. Bare bilder. Nei, det som for så vidt er noe å gripe fatt i, og nå har jo andre vært gått gjennom litt av løypa også, men dette å være kurder født i Iran med en oppvekst i krigsområder, det gir grunn til å høre litt mer med deg. Hvordan du selv beskriver dine barndomsminner, altså fra en oppvekst i krig, så å si. Jeg husker jo bare krig, bomber. Det smalt mye rundt deg, men du hadde folk i din egen familie også som var involvert. Forskjellen var at vi hadde ikke noe å stemme. Nei? Det var ikke noe å stemme da vi var barn. Det var daglig bombing, flyangrep. Vi bodde jo på fjellene, og det var ikke noe. Det var veldig lite TV. Vi visste ingenting om mediene. Jeg selv har blitt nesten drept på en måte. Nesten skutt 3 ganger. Som liten? Som liten, som barn. Men du hadde en far også som var kriger? Ja, men greien er forskjellen at vi hadde ikke valgt det livet. At det var ikke et liv. Jeg var barn, jeg visste ikke om noe om det. Det er et valg som min far har tatt. Og min far var kriger, ja. Hvordan var forholdet ditt til han og det at han var kriger? At han gikk og kom og gikk og dro ut i krig? Ja, det var hans valg. Ja. Ja, vi hadde ikke noe. Vi kunne ikke kritisere han. Nei, det var godt å si hold deg hjemme. Så jeg mistet jo 36 personer i familien. Så det var et valg som min far har tatt. Så vi har blitt påvirket av det valget som han har tatt. Hvor viktig vil du si at disse barndomsminnene fra en oppvekst i krig har vært for deg senere, altså i ditt virke som fotograf og journalist, krigsreporter etterpå? Absolutt, det har vi veldig mye å si. Mens vi var barn, så vi tenkte alltid. Vi så jo iblant, jeg husker at vi hadde en. Så etter hvert så fikk vi en TV, som gammel svart-hvit TV. Da så vi litt på nyhetene og sånne ting. Men det var ingen som brydde seg om den områden, og særlig den der vi bodde. Hvor var det eksakt? Mellom grensen til Iran og Irak. Det er et område som kalles for Kandilfjellene. Så det var ikke veldig mye media rundt det for å dokumentere det som skjedde i den områden. Så selv før det så hadde det skjedd veldig mye i den kurdiske områden. Da var det Halabja med kjemisk angrep mot kurderne. Og så før det var anfall som 82 000 mennesker ble drept. Men det var veldig lite mediedekning. Det var ikke veldig mye. Så Vesten, de brydde ikke veldig mye seg om konflikten i den områden. Du sa til meg noe om at det faktisk tente deg også, så du fikk lyst til å gå den veien som reporter. Er det sant? At du allerede... Jeg ville bli politiker først. Ja, vel. Men fordi jeg ville forandre noe. Ja. Det var ikke noe bra der. Vi alltid drømte om Europa. Så det, alt er greit her, alt er perfekt, og vi drømte om det. Hvorfor bor vi i den helvete livet her? At vi har ikke et liv på en måte. Altså, vi var ikke barn. Vi var voksen mens vi var barn. Vi er født som voksen. Så jeg ville bli politiker. Så, okay, jeg må endre verden. Jeg vil bli president og endre verden i morgen. Men jeg fant ut... Det er feil. Det gjør ikke politikere. De gjør motsatt. Ja. Det er de som utlager verden. Ja. Så fant jeg, ok, da er det best å så bli, altså, i hvert fall som journalist, da kan du vise verden, da viser publikum det som skjer i verden. Og det er minst vi kan gjøre. Nettopp når du da vil vise oss andre hva som skjer i verden, så er det stadig dette spørsmålet om du med den oppveksten, den barndommen, altså om du ser noe vi andre ikke ser.
Selvfølgelig alltid som fotograf, ja. Alle har sine blikker. Alle ser ting på forskjellige måter. Jeg ser veldig mye barn. Som du ser i mine bilder, er alltid som barn. Jeg har lidd veldig mye. Jeg har vært i veldig mye, så jeg har grått mye veldig da jeg er barn. Så jeg har sett veldig mye. Så jeg vil alltid bli en, så konsentrere veldig mye om situasjonen av barna har i krigsområden. Ja, for smerte og lidelse kryper liksom ikke inn i fotolinsen av seg selv på en eller annen måte. Du må på en måte. Den kan vise jo, den smerten kommer ikke, men de bildene som for eksempel her, en jente som har flyttet fra Afrin-området. Her har for eksempel, vi måtte ha smugglet her til den områden, ja. Som er militære, fordi det var Assad-området i 2018. Så de var flyktet fra Afrin, og de her kalte de som et deres leilighet, eller deres hus. Så der bodde de. Så det var den palassen de hadde. Men, så den viser jo den smerten. Du trenger ikke å si noe. De bildene viser jo alt. Men altså, du er jo særlig opptatt av barns situasjon, som du sier, og det har andre sagt her også. Men altså, barn er jo egentlig ganske forsvarsløse små mennesker overfor pågående fotojournalister også. Og hvor tett går du på barn og folk i dine reportasjer, altså når du skal presse frem et sterkt uttrykk? Men dessverre det er situasjonen. Det er ikke jeg vil vise den situasjonen, jeg vil ikke, det er ikke noe jeg kan forandre. Jeg vil være tett, altså, nærmest mulig til objektet for å vise hvor ille situasjonen for, særlig for barna, og for andre, også for sivile. Så har du da opplevd også at du kanskje ved dine nærgående bilder har satt folk i en situasjon som har kostet dem mye? Nei, aldri. Vi har alltid, vi har jo våre etikker, særlig som Aftenposten. Ja, hun sitter her nå, så jeg skjønner det. Men vi følger jo de etiske reglene og varsomplakaten. For eksempel om de fem foreldres barna. Vi har jo valget, så både i teksten og bildene, vi har jo sladret bildene slik at det setter dem ikke. Fordi vi visste jeg visste ikke at de kommer hjem så fort, men vi visste at de kommer hjem til slutt. Ja. Men slik at vi setter ikke dem i fare. Du nevnte noe for meg at det var en som hadde tent fyr på seg selv. Det var en som hadde tent på seg selv, sa du. Jeg spurte deg litt om dette her, for jeg var litt opptatt av om du hadde opplevd at du hadde satt andre i en eller annen penibel, vanskelig situasjon. Det var en case som jeg har jobbet i Soleimaniye i Irak. Da var det en jente, en kvinne som har tent på seg selv på grunn av mannen. Eller det var en sånn mann som har satte bensin der og tvunget jenten for å tenne, eller så kona for å tenne på seg selv. Så da tok jeg, så jeg fikk lov av henne å ta bilder av henne og dokumentere hennes liv. Men etter at vi tok bilder, så de hadde en rettsak, selv om man ville ikke gi opp, så ville ha henne tilbake i livet sitt, eller det handlet litt om penger også. Alt sånne ting, så hun gikk i min Instagram og brukte den bilden mot henne. Så jeg fikk en melding fra henne for å slette bilden for en stund, så de gjorde det. Men det er hva folk kan gjøre med dine bilder, men det har vært sagt. Det kan gjøre det også. IS, siste, så det var forrige måned, så da gikk jeg gjennom IS-nettsidene, og så fant jeg en av mine bilder i IS-nettsiden som blir brukt som propaganda i IS-nettsiden. Og så jeg skrev til dem, ok, da kan jeg bruke i min CV at IS har brukt mine bilder. Men nå er det jo... Etter Aftenposten, selvfølgelig. Dette at du fant disse, du fant både disse tvillingene som Åsne Seierstad skriver om i sin bok, og du fant de fem barna.
som det har vært snakket om her, og som vi hørte også hvordan du hadde jobbet. Bare litt grann, altså, du gikk rundt i leiren, hørte vi her, og ropte «er du norsk, er du norsk, er du norsk», men det var en litt lengre og komplisert sak enn som så, og det var et samarbeid. Det var ikke bare det, så det var ikke så lett. Nei, det er det. Men det, ja, selvfølgelig, den første opplevelsen med hun, ja, med hun norske pakistaneren Aisha Shehzadi, så måtte vi, da var det forbud i leiren, så måtte vi gå rundt. «Er du norsk? Er du norsk?» Til slutt, ja. «Hvordan visste du det?» Og så kom igjen, jente. «Hvordan visste du det?» Da var det den her. Så den andre enn også er det en annen jente som det var, jeg var blant 6000 IS kvinner, tror jeg. 6000-7000. Så jeg måtte bare rope. Jeg hadde ikke noen sjanse for å finne henne. Så enten «er du norsk?» «Norsk, norsk, norsk». Da, til slutt jeg kunne ikke si «er du norsk?» Da har jeg bare slettet den første. «Norsk, norsk, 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 norsk». Ja, inn i leren så ropte jeg opp «er du norsk?» «Norsk, norsk, nei». Så til slutt den siste teltet, det var en norsk kvinne. Og jeg fant henne også, på den måten. Altså de fem barna, de er da nå hjemme, hørte vi. Har du kontakt med dem fortsatt? Mot familien forrige uke. Ja, møtte dem? Alle barna? Så jeg kan ikke si alt om nei, dem. Nei, nei. Så jeg vet ikke om familien vil vite om det. Så vil at vi, men det går veldig, veldig bra med dem. De går på skole, og de er veldig glad. Og bestefaren er en av de mest entusiastiske gratulantene for din sovjetiske pris i dag, har jeg forstått. Ja, han sendte dem med en melding og sendte en gratulasjon angående denne prisen. Så jeg møtte dem, og de var veldig, veldig glad. Både takket Aftenposten og takket myndigheten for å... Ifølge nettopp din avis Aftenposten i dag, så sitter stadig fem norske kvinner med seks barn i flyktningleirer i Syria. Hva vet du om disse? Vi vet hvem de er. Ja, du vet hvem de er. Alle. Ja, vi snakker jo med dem, så vi vet hvem de er. Ja, for da er det nemlig neste spørsmål som jeg lurer litt på, og det er disse andre norske familiene. Er det flere som ønsker spesielt at du skal jobbe med, i og med at du hadde en heldig hånd med å nærmest så å si få ut disse? Ja, det er ikke min jobb å hente dem hjem. Jeg er klar for det. Vi bare dokumenterer og vi rapporterer om dem. Ja. Om deres situasjon. Det vi ser, vi rapporterer om det. Vi kan ikke gjøre noe mer. Men så sies det også da, her hører jeg også av din foresatte i Aftenposten, at du har et reelt konkurranseinstinkt. Du er keen. Ja, det vil si det var din makker som sa det. Ja, det har skjedd flere faktisk, ganger sånne ting. Men altså, det jeg lurer litt på, det er nemlig altså, når det nå er andre IS-pårørende familier rundt omkring, så lurer jeg litt på, er det sånn at noen av disse blir dine såkalte klienter nærmest som intervjuobjekter, mens andre av dine konkurrenter i andre aviser og publikasjoner nærmest har sine, slik at det er et visst sånn litt spent forhold dere mellom? De kvinner, de er ikke bare kvinner, de er smarte også. Ja, ja. De vet hva de gjør. Ja, men er det så sånn? Så de ser hvilken avis som skriver om dem på en... Jeg kan ikke si alt, ja. Nei, det er greit. Så det er en... Men, det er ikke noe lett å si om andre aviser og andre ting som skjer i den... Men dere er flere som trafikerer dette området? Ja, men jeg kan fortelle det om en ting. Sist, da fant jeg de to søstre. Ja. Jeg skal fortelle det. Jeg var der med en av de somaliske søstre, og så det var en norsk TV der. Så jeg traff en av søstre rett ved inngangen der. Jeg ba om en kvinne, en av de... Jeg bare kalte en navn Fatima et eller annet, så hentet de en Fatima, så fant jeg jo det to somaliske søstre. Og så det var en norsk TV med fem stykker var der. Ja. Så de kom til meg og de sa, hvorfor snakker du med en somalisk kvinne? De startet alle, de lo, så gikk de. Som tre dager publiserte vi to somaliske søstre. Men altså, som kurder så har jo du da både fordeler og ulemper når du jobber i dette området.
Og vi vet at det for deg å komme inn i Syria er vanskeligere enn for din makker og alle andre, fordi du må gjennom Nord-Irak, ikke sant? Yeah. For å komme inn. Du kan ikke bare dundre rett inn i Syria. Men hvis det er kompliserende for deg som kurder. Yeah. Men når det så gjelder å komme inn i leirene, når dere vaker utenfor disse leirene for å komme inn og for å lure, da har du et fortrinn. Da kommer du deg inn der hvor andre ikke kommer inn. Så, men da bruker jeg mine taktikker. Ja. Jeg har flere taktikker for inn i leiren, ja, som ingen andre kan. Eller du må være litt modig også. Ja, jeg skulle tro det. Ja, så det er ikke så hyggelig at... Så da fant vi de fem barna. Ja. Så jeg hadde en så kompis med meg. Så han publiserte... Så dagen etter... Så filmet vi av de 7 barna av hans Skromo. Så vi filmet alt Skromo sin barn. De 7 barna, alt som blir publisert. Det er alt jeg har filmet, men uten kredit. Fordi jeg fikk en telefon midt på natta av etterretningen. Hva gjør du i leiren Afshin i dag? Så hva gjorde du der? Det er stengt for alle. Så jeg var ikke der. Så da måtte jeg ta alt krediten, alt ting på grunn av etterretningen. Så det er ikke bare det. Man må være modig også å finne... Så vi har jo gode kontakter inne i leiren. Men det betyr jo da at etterretningen, den lokale etterretningen, ja, ja, er på nakken av deg hele tiden. Nei, de er greit. Det er ikke sånn at... Oh, ja. Det er bare... De har sånne regler at man må respektere de reglene. Men hvis vi får... Så, følger deres regler, da får vi ingenting nesten. De vil ha oss bare en gang i leiren i en måned, så da er det ingenting. Men altså, dette leder rett over et annet spørsmål. Hvor nyttig har det vært for deg å ha en bakgrunn som fikser? At du har jobbet som fikser? Jeg har ikke jobbet som fikser. Har du aldri jobbet som fikser? Nei. Har du ikke det? Du har ikke fikset og hjulpet før du kom i aktiv business som reporter selv? Nei, jeg jobbet som journalist, ja. Alltid. Ja, vel. Du hadde ikke en start som... Nei, ikke start som fikser, nei. Du har aldri det, altså. Nei. Ok. Men jeg fikser alt for meg selv. Du fikser det selv, det er greit. Det er greit. Det er jo... Så er det jo et annet spørsmål da, om du... Føler du på et eller annet sett og vis, når vi snakker om dette med disse barna og alle disse sakene, føler du en slags moralsk plikt, eller en slags drivkraft utover det å skaffe Aftenposten en god story? Altså, er det beskjedet av noe mer enn bare å få til et skup på en god story for Aftenposten? Ja, men det er ikke bare om historien. Det er viktig at historien til at det er ikke om barna, om jesidiene, at de kommer få... så folk vet om deres historie. Det er viktig at vi gir dem stemmer. Det er ikke bare om IS-folkene. Vi har alltid vært objektiv. Mm. Vi har tatt fra IS-sider, som alle de kvinnene, jesidiene, krigen. Så vi har jo prøvd for å reportere fra alle sidene. Så vi har jo alltid vært balansert i den områden. Men hvor viktig vil du si det har vært for deg da, å bidra til den samfunnsdebatten om nettopp IS-barna og kvinnene som vi fikk her hjemme. Hvor viktig var det for deg personlig? Så, selvfølgelig, barna er viktig. Ja, men det å bidra til debatten, at denne steinrøysa begynner å røre på seg, så å si. Det er viktig. Nei, men altså, at det er viktig, jeg skjønner, men for deg, jeg spør jo, men alle vet at det er viktig. Vi sier jeg bryr ikke meg om myndighetene. Nei, men det er viktig at alle barn er trygge. Mm-hmm. Og føler seg trygge og har en god liv. Uansett om det er IS eller det er andre siden. Men har det vært viktig for deg å være med og sette i gang en debatt? Altså, diskusjon, at vi i iskallet her oppe begynner plutselig å få en debatt om hva skal vi gjøre for noe med både barn og mødre og alt sammen. Det ble en stor debatt, og den var vel du faktisk i sterk grad med på å sette i gang. Betyr det spesielt for deg? Om barna, ja. Ja, og bidratt til den diskusjonen. Ja, det er selvfølgelig om barna, ja. Det er veldig viktig at barna kommer hjem, alle barna. Det er barn, så hvis du linker det her med mitt barndom, at det
Jeg hadde ikke valg. Det var ikke et valg jeg har tatt. Det er samme med det barnet. Det er ikke valg de har tatt. Det er deres mødre og faren som har tatt de valgene. Og de har havnet i en sånn slik situasjon som vi ser. Så vi vet hva de er, hvordan de, situasjonen deres er. Dere kanskje ser det på TV eller på videoer. Men vi er jo, som Elisabeth nevnte, at vi er i øye til øye. Vi vet hvor vanskelig er situasjonen der. Så iblant, siste gang, jeg bare tok bildet og grøtet bak kamera. Mm. Det skjer veldig ofte. Ja. Tro på meg, det skjer veldig ofte at vi grøter bak kamera. Vi har ikke noe valg, vi kan ikke hjelpe det. De ser på oss at vi hjelper dem, men vi kan ikke gjøre noe. Vi er bare her for å rapportere. Men bare rapportere, sier du. Altså, jeg bare lurer litt på om du av og til også kan se deg selv som en slags aktivist med kamera og mobiltelefon? Nei, vi er ikke aktivist. Vi sier, det kommer ikke noe våres mening i rapportene vi gjør. Men altså, vi er objektiv. Vi prøver å balansere alle rapportene vi... En annen helt her i huset, her i Penn, altså den kjente Snowden-journalisten Glenn Greenwald, han sa til Klassekampen her forleden at han ville være en journalist som tar klar stilling og viser hvor han selv står i politiske så vel som i andre saker. Hvordan er det for deg, Afshin? Altså, er det viktig for deg å vise dine sympatier i det arbeidet du gjør som reporter? Jeg vil ikke vise min sympati, men selvfølgelig, jeg er mennesker, jeg har sympati for folk. Jeg skjønner at du gråter bak kamera, sier du, men er det viktig for deg å plassere deg noe sted rent sånn... Ikke politisk. Nei. Ikke politisk, men mennesker, ja, jeg er mennesker. Jeg ser barn bli skadet, jeg ser en kvinne, en mann som har blitt skadet, eller de har mistet leiligheten, de har mistet alt de hadde. Ja, selvfølgelig. Jeg har sympati. Jeg er mennesker. Jeg er ikke fremmarsj. Så jeg må vise... Jeg har jo hjertet som... Sånn er det. Jeg tror det. Dessverre. Men vi... Selvfølgelig den... Jeg vet ikke om det er riktig å si at dessverre, men... vi har... I våres rapporter så vi har vært alltid... Vi har prøvd å være objektiv når det gjelder sånne ting, men... Altid når den siden du er med, så de prøver jo på å virke deg på den måten, men vi har klart veldig bra at vi har vært med en del grupper i år, for eksempel med Hashd, som vi har vært sammen med de hele tiden. De har prøvd å påvirke vår rapport, men de klarte ikke. De har sendt oss feil til et sted, til en gjeng som de har bare kritisert den det samme gruppen. Og så til slutt, jeg sa jeg kan ikke arabisk, fordi det er på grunn av situasjonen, så vi hadde en fikser. Og så jeg hørte at de klaget på sjefen at hva de har gjort. At de har sendt oss til en feil gruppe, og de har klaget hele tiden på hasjgruppen. Men du er opplagt ikke da aktivist, men altså, tyrkerne, de ser på deg som en terrorist. Tyrkerne? Ja. Ja, og det, vi har også hørt hvordan det har gått for deg, men hvorfor, altså, du har fortsatt tyrkerne etter deg, har du ikke det? Jeg hadde en rettsak i august, eller september, august, tror jeg. Ja. Men da var det slik at jeg, PST, og dommeren og advokaten, vi var på en side. Alle sammen, de sa nei, det var ikke noe, vi har ikke noe mot deg, det er tyrkerne, og de kan si bare. Men tror du ikke at tyrkerne følger med det her i Norge også? De har en ambassade her, blant annet. Ja, sikker. Ja, men du føler deg trygg oppe i Romerike? Man må være modig i blant annet. Ja, det er Norge, så vi er trygge, de kan ikke gjøre noe her. Men de kan gjøre noe, hvis jeg drar til Tyrkia, ja, da er jeg i fare. Så den veien er det ikke noe særlig smart? Nei, jeg er alltid unngår å reise til Tyrkia. Jeg alltid går rundt til... Ja, men selv om nå er jeg... det kan være hvor som helst, men jeg tror jeg er ikke så stor på Tyrkia. De har mange store folk som de ser etter.
Ja, ja. Ikke noe, jeg kan, det ikke, jeg reiser noe. Helt rundt. Jeg reiser rundt, ja. Men et annet spørsmål, vi var litt inne på det i sted. Hvordan du opplever nordmenns litt sånn underlig lunkne holdning og distanse til, til den krigen du intenst står midt oppi når du er nede i Midtøsten og rapporterer, og så kommer du hjem hit og forsøker kanskje å skru av bryteren når du kommer hit, men hvordan opplever du da å møte oss andre som går og vaser rundt her oppe uten helt å... Og forstå hvordan det er. Formatere huden. Ja. Så reinstallere. Ja, du reinstallerer ja. Ditt, ja. Men hva med så du må oss? Alltid to disker. Ja. Ta den her ut, sier jeg ut. Ja. Men dessverre blir det ikke å kunne alltid klage på meg. At jeg er alltid på mobil og sjekker nyheterne. Men det er min jobb for å sjekke hva som skjer der i Syria. Og den altså, han har ikke ut begge diskene. Han har alltid en inne. Alltid enig i det, ja. Dette her med at vi er så veldig opptatt av disse norske barna, betyr det at vi er spesielt opptatt av andre barn fra andre nasjoner? Nei, det som skjer i hele Europa, at folk er, så bryr ikke seg veldig mye om. Altså, det finnes folk som bryr seg, men de fleste er... Så, dessverre må jeg si at folk er veldig opptatt av bompenger. Så NAV-skandaler og så der så iblant så vi ser jeg var i Mosul blant 3000 lik. Så siste gang med Tor Arne vi var i et rom med da kom det vi mistet tellingen. Så mange mennesker kom inn. Så her vi har gått, så vi bryr, altså, hvor mye bompenger vi betaler. Det er det vi bryr oss om nå. Men sånn har blitt livet, så jeg kan ikke endre det. Det er... Men det er en ting som vi har her. Om vi ikke har empati til tilstrekkelig grad, så har vi frykt. Og når du forteller hvordan tyrkerne nå slipper ut IS-folk i bøtter og spann, som nå går løse og drar rundt omkring, så er du med på kanskje å også formidle at folk også i Europa, også langt nord i Europa, ikke behøver å sitte og være alt for kjekke og trygge? Ja, men de kommer tilbake, yes. De er her, de er overalt. Ja. Så de kommer også tilbake her. Hvis vi ikke tar de her også. Ja, men jeg tenker på at de er overalt. De nevner til å formidle på en måte... empati, formidle hva vi skulle bli beveget av og bry oss om, så lurer jeg litt på også, er det noe i bakhuet på deg om også å vise oss hva vi eventuelt bør være oppspå? Problemet er ikke IS. Nei? Det er ikke IS som vårt problem. Det er krigen som skjer der, som skaper IS. Mm. Det er det vi må bry om oss. Vi må stoppe jo den krigen, eller publikum. Ja. Så myndighetene, de må stoppe den krigen. De må prøve å stoppe den krigen som pågår i flere år. Det er det som er problemet. Det er ikke IS, det er bare IS en del folk som er bakteppet av den krigen. Så de finner jo den situasjonen for å, i deres interesse og bruke det for å komme i makt. Det er ikke det som er problemet, det er krigen. Det er våre våpen som er i Syria og Yemen og Irak. Det er norske våpen som er, det har blitt dokumentert i Yemen. Det er det som er problemet. Hvorfor skal vi ha en våpen? Hvorfor skal vi selge våpen? Hva er det vits med det? Så kanskje du burde begynne med litt politikk? Ja, jeg vet ikke. Jeg begynner å bli politiker nå. Jeg tror det. Men jeg synes det er alle de... alle begynner å selge våpen, at jeg har sjekket det i de siste masse typer forskjellige våpen som har blitt brukt. Så i 2018, mens vi var i Irak, så det var KDP-basen ble angrepet av iranske ballistiske missiler. Så vi sjekket jo alle de... Så dro jeg dit for å ta noen bilder av, så kom det noe fra CIA og
koalisjonen, så tok de de resten av ballistikkmissilene. Så all delen er fra NATO og fra Europa, som blir brukt som 18-20 stykker blir drept den dagen av en ballistikkmissil som er herifra. Det blir nok politikk allikevel. Ja, det blir nok politikk. Alt er politikk. Ja, alt er politikk. Ja. Det er da i hvert fall ikke tyrkerne som kommer og tar oss nå her, tror jeg. Jeg tror ikke det, for nå er det faktisk vår egen Hege som kommer snart og river oss ned av scenen her. Fordi vi har brukt hennes, hennes tid som hun raust delte ut, og gjerne ville høre deg selvsagt. Og avslutningsvis, hva tror du det betyr noe for deg, denne prisen du har fått i dag? Er det noe du rent kan henge et bilde på veggen og svia noen kroner, men betyr det noe for deg ellers? Jeg er så beæret, så veldig glad over for at Norsk Pen har tildelt årets osiske prisen til meg. Og det er jeg vil takke dem på varmeste. Det er en pris, det er ikke bare til meg, og det er til hele Aftenposten-redaksjonen. Vi er en team, særlig utenriksavdelingen og Tor Arne, som er ikke her. Han kommer i morgen. Jeg skulle ønsket at han var her i dag. Det skulle vi også. Ja. Vi er en bra team. Og det er til, så det er pris til hele redaksjonen. Ikke bare. Vi er alle sammen i en team. Det er de som Jon sitter her og tar avgjørelsene. Ok, du må dra. Jeg må sende meldinger til Jon. Hvor er jeg? Så siste gang jeg bare forsvant plutselig. Fordi det var ikke nett. Jeg visste ikke at det er nett. På grunn av irakiske, det var demonstrasjoner i Irak. Alt nettet var forsvant. Så forsvant jeg. Så forsvant altså, du? Ja, i Irak. I Irak. Vel, vel, i hvert fall vår tid er omme, om ikke for alltid, men i hvert fall for i dag. Og da må du ha tusen takk for praten, Martin. Tusen takk, og takk til dere. Tusen takk. Takk. Skal vi sitte ned, eller skal vi sitte? Afshin, du skal få en liten gave fra oss, men egentlig mest av alt fra Friby-forfatterne i Norge. På Aschehoug forlag i år så kommer denne nydelige, nydelige boken ut, Å kysse en ørken og kysse en myr. Det er 13 Friby-forfattere som har skrevet om faktisk sine opplevelser. Mm. Noen av de vil du kjenne igjen. Så vær så god. Tusen takk. Takk skal du ha. Tusen takk. Takk. Tusen takk. Og tusen takk til Kai for veldig godt inntil. Tusen takk til dere alle sammen for at dere kom. Det er fortsatt litt å drikke på. Forsyn dere, kos dere, småskravl, mingle. Ha en nydelig kveld. Ha det bra. Ja.